Det vi spiser påvirker hvordan vi har det. Det er veldig nære forbindelser mellom magen og hjernen vår. Og når vi nå da har opplevd en spesiell tid hvor mange har vært alene og fått rutinene sine snudd på hodet, så har også matvanene endret seg, og det har påvirket hvordan livene våre har blitt. I koronatida med isolasjon og det å ha vært mye inne, da, så er det jo, har det jo kommet opp et begrep, den såkalte koronakroppen, som, så vidt jeg har forstått, peker på en kropp som har est litt ut, fordi mye har blitt puttet inn, og lite energi har blitt brukt. Hva med deg, Linnea? Hva har du tenkt om det? Jeg skjønner jo at det er liksom altså at det blir bare et bilde på noe, og jeg tror veldig mange kjenner seg igjen i det, og, men også bruker humoren da, fordi at man kjenner på det. Altså, det er jo, de fleste bryr seg jo om at kroppen forandrer seg på en annen måte, og at man kanskje synes det er ubehagelig og føler at det er sutt, og derfor man kaster litt humor på det og sier «haha, ja, det er jo det vi alle gjør». Liksom. Og at man da nesten kan bruke det som en unnskyldning til å fortsette i den retningen. Da. Men så har det jo blitt litt debatter rundt det, og liksom ikke tull med det på en måte. Mm. Og det synes jeg er litt vanskelig landskap, fordi at vi må jo også snakke om at kroppen forandrer seg nå, og at det også kommer til å ha ganske alvorlige konsekvenser, ikke bare for kroppene våre, men for psyken våre også. Liksom. Mm. Det er jo, i hvert fall i mitt liv, et faktum at kanelbolle, bernet og pommes frites og smågodt gir meg ro, i hvert fall for en stakket stund. Er det noe sånn fysiologisk som kan forklare det, Finn? Ja, til de grader. Altså, smågodt, da, hvis det er en del sukkerholdig, for eksempel, så er det en veldig sånn kjapp reaksjon i hjernens belønningssenter. Det er mye som trigger hjernens belønningssenter, altså alkohol gjør det, kjærlighet gjør det, men sjokolade og sukker gjør det ikke minst, og det går ganske fort. Så du kan få en sånn flow av velvære. Den er jo ikke evig, den varer bare noen minutter. Altså, det er trøst, det er effektivt, og noen mister kontroll over det. Jeg har lært et sitat av en norsk forfatter, Karin Sveen, hun skriver et dikt et sted. Mat er mager, trøst er derfor det skal så mye til. Altså, det er litt mager trøst, men det er trøst, og det virker. Men det, kanskje også det der med den evige turgåingen, det evige at du skal ut og være sunn, du skal liksom ut og spassere. Liksom, det er liksom... Det har jo jeg snakket med Finn om, at det var liksom... Altså, du har jo også et sjelsliv, da, ikke sant? Du har et mentalt helseliv, et mentalt tilstand, som jeg føler liksom mange i Norge, jeg føler som at de skal liksom, bare de går en tur nok, så blir problemene borte. Ikke sant? Bare du er sunn nok, så blir også sinnet sunt. Og det tror jeg ikke alltid stemmer, da. Det stemte i hvert fall ikke for meg. Å være i toppform, det var ikke nødvendigvis at jeg var så veldig mentalt sunn av den grunn. Så det betyr jo egentlig at du og din kropp har jo vært igjennom mange forskjellige reiser. Den har vært mange forskjellige faser, da. Ja. Men hva tenker du er den største forskjellen fra da når du, altså, for det var det sånn at du ville være stor og sterk? Det var vel det at man... At jeg tror det handlet mye om det at kanskje på mange felt så følte jeg kanskje at jeg ikke hadde så mye kontroll på ting i livet mitt. Men det var en ting jeg kunne kontrollere, så var det 2 timer daglig på trening, helsestudio. Jeg kunne kontrollere inntak av steroider, jeg kunne ikke kontrollere... Altså, sånne ting som det, da. Så, ja. Men hva gjorde det med deg etter de 10 årene? Etter de 10 årene, så ble jeg jo dårlig. Og kunne ikke hverken trene eller gjøre noe. Er det sånn, er vi alle utsatt for å kunne bli ekstreme? Ja og nei. Jeg har også lyst til å si nei. For det er klart at det er nok noen sånn helt åpenbare risikofaktorer for å skli ut i det ekstreme. Så man har noe med hvordan du har laget. Det er nok noen sånne genetiske biter. Noen er litt mer sånn tvangsdrevne enn andre, og litt mer opptatt av firkanter enn rundinger. Men dypest sett så er det jo litt sånn type utrygghet, fordi at
vi hører snakk om kropp nå, men da hører vi nesten sånn at liksom, jeg har en kropp, så nå skal jeg gjøre noe med livet mitt, og da gjør jeg noe med kroppen min. Det er en litt underlig måte egentlig å tenke om et menneske på, at man har en kropp. Man en kropp, og man et sinn, og det to sider av samme sak. Men hvis du begynner å teste disse yttergrensene, altså om du sulter deg, eller om du overspiser, eller om du overtrener, eller om du bruker steroider, så begynner du å leke et landskap hvor det lett å miste kontroll. Altså, den som sulter seg blir fort hekta på mat, den som doper seg blir fort hekta på muskler. Så det å leke der, det skummelt i seg selv.